Buonasera a tutti. Da tror jeg vi er nok en gang online, som det heter på norsk. Hjertelig velkommen til alle der ute i deres egne stuer og utover det ganske land. Og velkommen til deg, Kristoffer Hannes, kveldens foredragsholder, som skal snakke hjemme fra din egen stue. Jeg sitter jo da altså på instituttet her i Oslo. Velkommen igjen. Altså, i kveld så skal vi igjen litt tilbake i tid. Vi skal til renessansen og datidens italienske skrivemestere. Det er jo et litt spesielt tema, men vi har sett at også sånne type temaer er veldig interessant for vårt publikum. Vi har jo erfart både det med en steinbok fra 1502 og litt andre litt spesielle temaer. Og det er hyggelig å kunne utvide horisontene, syns jeg. Vi skal altså til italienske skrivemestere og renessansen. Og vi skal høre om skrifthistorien og de italienske bidragene til denne, og litt om boktrykkerkunsten. Og det har vi altså fått deg, Kristoffer, til å snakke om. Du er kalligraf, en av ikke så veldig mange i Norge, tror jeg. Og har kjempelang erfaring, har studert i England. Og hatt masse workshoper som kalligraf, og bl.a. i Italia. Det syns jo selvfølgelig vi er gøy. Og har laget logoer for ulike firmaer som Cappelen Damm, og er jo den som hvert år gjør Nobels fredspris bilde. Eller, ja. Så jeg tror vi har rett mann på rett plass. Og så håper jeg dere der hjemme kan ha en fortreffelig aften i dette dypdykket i italiensk skrifthistorie. Da tror jeg at jeg gir ordet til deg, Kristoffer, og god fornøyelse igjen til dere der hjemme. Takk for det, Erle. Da kan jeg sette i gang, egentlig. Men jeg vil bare si et par ord først. Jeg ser altså ikke meg selv, så jeg aner ikke hvordan jeg fremstår. Så jeg håper at det blir greit, at det blir en ålreit audiovisuell opplevelse. Jeg er veldig takknemlig for å ha muligheten for å holde et foredrag for noen som er i utgangspunktet åpne for informasjon om Italia og renessansen. Det er det ikke alle som er. Jeg skal snakke om italienske skrivemestere, men jeg skal også snakke om kalligrafi og typografi. Og som Erle sa, ja, det kan fremstå som kanskje et spesielt tema, men jeg håper at dere i løpet av foredraget kan få med dere at skrift i renessansen, det er helt sentralt, fordi uten den så ville vi ikke hatt den boktrykkerkunsten vi har. Og uten den boktrykkerkunsten vi har, så hadde vi ikke hatt opplysningstiden, og vi hadde måttet fjerne bokhyllene våre og bøkene våre, rett og slett. Så det er ganske sentrale ting jeg er inne på. Det som kanskje er litt spesielt, er at jeg fokuserer primært på hvordan bokstavene våre ser ut. Ikke så mye hva det litterære innholdet i bøkene er. Så der andre ser å, dette er en Kikkero, eller Cicero, fra den og den tiden, så nistirrer jeg på en eller annen N, eller detaljen i en eller annen R. Så sånn sett så er det kanskje et litt autistisk anliggende jeg driver med. Vi skal se om det blir tid til noen demonstrasjon. Det er morsomt å se kalligrafi laget, men jeg tror jeg skal begynne med en gjennomgang. Og da begynner jeg med dette her, og denne tittelen er faktisk, som dere ser, det er typografisk. Den er satt på Mac-en min. Skrifttypen er laget av en som heter Robert Slimbach, basert på hans kalligrafi i 2004. Jeg hopper videre. Jeg begynner med et skammens kapittel fra min egen ungdomstid. Jeg gikk på estetisk linje på faget vårt. Vi hadde tegning, form, farge, drama, keramikk og kunsthistorie. Og dette var min særoppgave i kunsthistorie. Andre, ja, 1984, jeg var 17 år.
fryktelig dårlige greier, synes jeg. Men dette var altså en sped begynnelse. Jeg hadde kalligrafi som en hobby, og drev med en fyllepenn som, som jeg har forsøkt å tegne der til venstre. Fryktelig dårlig forsøk på å tegne en hånd. Ikke noen Michelangelo der altså. Og jeg lurer noen ganger på om jeg begynte med skrift fordi jeg ikke kunne tegne bra nok. Men dette er altså noe jeg har holdt på med veldig lenge. Og jeg fikk en brevpenn av faren min da jeg var 9 år, og så er dette en oppgave jeg gjorde på Jantgym på gymnasiet om skrift. Veldig dårlig skrevet, rett og slett. Vi skal ikke dvele mer ved det. Ikke noe mer skam. Jeg dro til England etter å ha jobbet et par år i Oslo, litt på kafé. Vi har kalligrafert litt på tavla og skrev noe beat-dikt med bambuspenn på fritida og sånt. Så dro jeg til England. Og studerte under denne damen, Anne Camp, min lærer, som da gikk bort i 2019. Hun rakk å få et langt, rikt liv. Og jeg tenker på henne med en enorm takknemlighet. Fordi hun... det er sånn som man snakker om, og som høres veldig vidløftig ut, men følte meg sett, tror jeg kan si, av Anne Camp. Og hun var ekstremt kunnskapsrik, og hun er kjent for å ha skrevet denne boken som heter Pen Lettering, som er en bok for nybegynnere i rett og slett skriftforming. Ja. Og så går året, og denne gjorde jeg ferdig i november. Den kom på døra mi i januar, februar. Og det er en 232-siders bok om skrift og bokstaver generelt, kalligrafi og skrift. Dette er, det tok 10 år å gjøre ferdig noe sånt, denne boka, og den kan bestilles på min hjemmeside. Det kommer litt reklame der, ja. Jeg viser den også fordi jeg kommer til å bruke en del illustrasjoner fra denne i denne forelesningen, så dere kan gå på nettsiden min, som er navnet mitt, .com, kristofferhånes.com på engelsk, og bestill den hvis dere er interessert. Nå er det en del påstander som jeg har lyst til å skyte ned med en gang, fordi at mitt virke, som i alles virke, er jo at det er veldig mye misforståelser og greier. Og jeg er jo litt skremt av å få lov til å tale til denne lærde forsamling, som jeg ikke får sett ordentlig. Og håper jeg ikke begår alt for mange bommerter, for det er veldig lett når man driver med bokhistorie og skrifthistorie å begå feil, for det er så veldig mange fotnoter, og det er så veldig mange som kan veldig mye. Sånn at jeg håper jeg ikke begår noen feil, men jeg har funnet noen selv, og jeg har lyst til å skyte ned disse påstandene i løpet av foredraget mitt. Og det er for eksempel, boktrykkerne i renessansen fant opp nye skrifter. Majusklene var geometriske konstruksjoner. Nå er det mange som stusser på ordet majuskler og lurer på hva det er. Det er det korrekte termen for hva vi på norsk ofte kaller for versaler. På svensk sier de versaler og gemena etter tysk. På norsk så sier vi noe merkelig, vi sier minuskler og versaler, så vi blander terminologi. Så jeg bruker altså termen majuskler og minuskler, men majusklene var geometriske konstruksjoner, det skal vi komme tilbake til. Og typografien gjorde bokstavene funksjonelle. Det er veldig mange som tenker at da boktrykkekunsten kommer, så får vi vekk dette rotete manuskripthelvete som man hadde levd i opp til da, som bare bestod av rør og rot og pyntete estetikk, og så fikk man funksjonelle lesbare bøker, og det stemmer heller ikke. Aldus Manutius var typedesigner, stemmer ikke. Aldus Manutius oppfant kursiven, stemmer ikke. Og Times New Roman er basert på Aldus' skrift, stemmer ikke. Dette skal jeg komme tilbake til. Altså, sånn. Jeg skal prøve å holde liksom tunga rett og ikke ha for mange blindveier, men jeg har prøvd å dele i 3 deler dette her. Antikvaskriften, også kalt litera antica på latin. Et språk jeg ikke behersker. Jeg snakker heller ikke italiensk, så dere får unnskylde meg. Majusklene, altså versalene, og kursivskriften, det er de 3 skriftene som dukket opp, kan man si da, i renessansen, som fikk sin endelige form i bly i hvert fall, i renessansen, og som fremdeles følger oss den dag i dag. Plukker man opp en roman, så er det 90% sjanse for at den er satt i en antikvaskrift, som tar i bruk majuskler.
og som bruker kursiv til uthevelse. Greit, og så begynner jeg rett og slett med noen sidesprang fra den planen jeg viste dere nettopp, og dette her er Dantes De Vulgari Eloquentia, som det finnes en utgave av fra 1577, fant jeg. Og så ble jeg overrasket over at det ikke fantes noen trykte Dante-bøker etter hva jeg kunne se før 1529, men her er det mulig at jeg tråkker skikkelig bare, folkens, fordi at jeg er ikke noen Dante-ekspert. Jeg viser den fordi det gir meg en inngang til noe jeg har lyst til å snakke om, og det er forholdet mellom bokdesign, kalligrafi og typografi. Og den boken til høyre har jeg designet selv for H-press, som består av Espen Grønli og Jørn Svern. Og dette er Espen Grønlis oversettelse med kommentarer, som kom på, om jeg leser romertall her, 2006, kan jeg stemme? Og jeg var veldig glad, i å designe bøker, rett og slett, for vi har, synes at vi har mange stygge bøker, og jeg har lyst til å lage bøker litt, som er litt vakre. Og dette var jo en gyllen mulighet til å lage noe som hadde litt renessanseånd over seg, litt italiensk renessanseånd. Skriftene som er brukt, ja, jeg må for øvrig benytte anledningen til å takke, eller gratulere Espen Grønli med sin doktoravhandling, som han nettopp fikk, om Esopound og multilingvistisk bruk i Pounds bok Kantos. Ja, og dette var et, hva skal man si, at det er et vitenskapelig arbeid fra alles part. Jeg satt ved siden av Espen og holdt på med fotnoter til ble helt grønn i trynet, men det var en glede å være med på. Så her er en del av den. Jeg kan ta litt, zoome litt inn her. Her satt vi og pirket på fotnoter. Og dette er veldig morsomt for en kalligraf, fordi at jeg bruker en skrift, Brioso Pro, til fotnotene, som er kalligrafisk, og som er basert på kalligrafi, laget av Robert Slimbach, og som har veldig skreven kvalitet, også på kursiven og sånn. Så her satt vi og mekka masse og fikk ting på plass. Jeg er veldig glad for at den bokutgivelsen finnes, og at jeg fikk være med på den. Her takkes også Jørn Svern og min venninne Kristin Hjerpe, som vet mye mer om Dante enn meg. Ja, så det viser, dette viser at renessanseskrifter kan fornyes og brukes i dag. Og jeg synes det er interessant med grafiske designere som er helt nye i faget da. Dette er fra en undervisningsteam jeg hadde i, unnskyld, skal bare ta et glass vann. Dette er fra en undervisningstime i typografi. Jeg underviste i en årrekke på Skolen for Grafisk Design, som så ble kjøpt opp av Vesterhals. Og før jeg ikke fikk mer undervisning der, så laget jeg denne. Og da sa noen grafisk design-elever, hvilken font skrev du nå? Og det er veldig avslørende for en hel generasjon som tror at alt kommer rett og slett fra en PC eller Mac. Det er sånn at disse bokstavene kom før computeren, og før fotosetteren, og før blysatsen, så kom disse bokstavene, og det kommer mitt foredrag til å handle veldig mye om. Og hvor kommer disse bokstavene fra? Så da må jeg begynne med et sted mellom, ups, nå hoppet han litt, mellom nå og renessansen. Og dette er, vi skal til, egentlig til Edward Johnston, som var en kalligraf som ga ut en bok som het Writing, Illuminating and Lettering i 1916, tror jeg det var. Og dette er den 21st impression, dette er 21. utgave av den. Så mellom 1916 og 1946, altså, så hadde den blitt trykket i 21 opplag. Og dette er titelsiden, og her er en skriver fra
et skriptorium, typisk skriptorium i middelalderen, og antagelig også renessansen, hvor de viser at disse bøkene er nitid utført av en skriver som har en fjærpenn, en penna, latin fjærpenn, vårt ord penn kommer fra det, i hånden, også en pennekniv som er veldig viktig for en kalligraf, som man spisser fjærpennen med jevnlig. Vi er ferdig med å utarbeide et manuskript. Også et lodd som henger over, som holder boksiden nede. Og så er det rett og slett en skråstilt pult. Så hvis dere har skråstilt laptopper nå, så det er ikke en ny idé, akkurat det. Nå jobber kalligrafer sånn veldig ofte fordi de ikke vil ha for mye blekk rennende ut av pennen. Men dette her er altså Edward Johnsons bok i 21. opplag, kom i 1916, og så er det Edward Johnson selv med fjærpenn i hånd, som jobber med et eller annet manuskript, og over fra formal penmanship. Og disse prinsippene for kalligrafien, det var det Johnson fant ut, at bokstavene var faktisk ikke tegnet og så fylt ut senere av munkene, men de ble skrevet med en brekantet penn. Oi, skal prøve litt nærmere. En brekantet penn som gir forskjell på tykt og tynt ut fra hvilken vinkel man holder den i. Kommer jeg ikke ut igjen? Skal se hvordan dette går. Sånn, litt for mye ut. Mac-en min henger litt, så da jeg prøver å vente litt grann, så jeg gjør noe. Det burde være greit hvis ikke, ja, akkurat ut. Beklager, litt treg Mac. Sånn. Åpne hodet seg i ro. Vi prøver. Ja, Johnson utformet så en skrift for London Underground, som fremdeles er i bruk i dag, og var på en Massive Attack-konsert i London for et par år siden, før koronatiden. Og fikk tatt et bilde av Underground-skiltet, som er denne berømte, brukt i denne berømte rundelen som London Underground bruker som logo, og denne laget Johnson i 1916. For London Underground, og er en påfallende moderne skrift for en kalligraf å være, sånn at det er ikke alltid at kalligrafer lager ting som ser veldig kalligrafisk ut. Det er veldig mange kalligrafer forrige århundre, for eksempel, som jobbet som typedesignere, og inspirert av Arts and Crafts-bevegelsen, så var Johnson og hans etterfølgere også skriftdesignere, og Bembo ble utført under ledelse av Stanley Morrison for Monotype Corporation. Jeg driter meg sikkert ut på årstall, men jeg lurer på om den kom på 30-tallet. Kentaur og Bruce Rogers, også basert på kalligrafi og inspirert av Johnson og Arts & Crafts-bevegelsen. Gil Sans kjenner man veldig godt fordi den ble brukt som logo for BBC World, blant annet. Så dette er høyst relevant for forståelse av typografi, er denne avleggeren ut i det typografiske landskapet da, som vi kjenner i dag. Og så er det noen grunnprinsipper som jeg må nevne før vi går løs på liksom mer renessansorienterte greier, og dette er fra boka mi det også. Dette er grunnformer som gir utgangspunkt for å forstå brevpennformer, altså skrevet med brevpenn senere. Og dette forholdet mellom for eksempel i dette tilfellet et rektangel og en sirkel, og hvordan disse påvirker samhørigheten bokstavene imellom. Så det kan forklares geometrisk. Og så er det morsomt i dette tilfellet å se at her er vi i ferd med å få noe som man kaller for protogotisk. Altså før skriften blir gotisk, se nederst her, så går skriften gjennom en fase hvor den blir gradvis mer og mer komprimert. Og de første trykte skriftene i renessansen, de bare preget dette, og det skal vi komme tilbake til. Så nå skal vi nærme oss renessansen med litt sånn museskritt. Dette her er den karolingiske minuskel fra The Motier Grand Val Bible,
Jeg tror den befinner seg i The British Library, om jeg ikke tar feil. Det ble skrevet mellom 834 og 43. Med brevpenn på pergament, og dette her er selvfølgelig tatt veldig opp i størrelse for at dere skal se detaljene i skriftutførelsen. Dette var nemlig forelegget for de italienske skrivmesterne senere. Og en senere variant av en karolingisk minuskyl, det finner du her, og dette ble hva Edward Johnson så på for, i 1916. Cirka, for å utvikle sin foundational hand, som ble sett på som en viktig grunnskrift for kalligrafer. Dette manuskriptet Harley 2904. Det er ikke noe med Harley Davidson å gjøre. Det er ikke så rock'n'roll, dette her. Bortsett fra for meg, så er det det. og dette er skrevet av en ukjent kalligraf, de signerte ikke verkene sine, for lesning i et mørkt, opplyst kirkerom. Men for meg så er det jo da bokstavene som betyr noe mer enn noe annet her, og de bokstavene kan man lære veldig mye av. Her har du et manuskript skrevet i en protogotisk, av en igjen ukjent skriver litt senere, 1150-1160 i Sør-England. Og så skal vi hoppe inn i renessansen. Så nå kan vi bare ta sats og hoppe inn i renessansen. For i mellomtiden så kommer boktrykkekunsten og Gutenberg, og det er et tema for en helt annen forelesning. Men de oppfinner kunsten å trykke bokstaver i bly, med blysats på papir, eller velin i begynnelsen. Og de henter sin form fra disse. Dette er den første trykte boka fra Benediktinerklosteret Subiaco utenfor Roma i 1467. Altså knapp 15 år eller sånn etter Gutenbergs første trykte bibel i Mainz. Og Schwenheim og Pannartz var de som sto for den. Og dette er komprimerte former, altså smale antikvaskrifter. Så det ligner jo, vi kan jo fint tyde disse bokstavene med 500 år etterpå, ikke noe problem i det hele tatt. Legg merke til den lille krøllen etter Q-en, den skal jeg komme tilbake til, det er et tegn for en, står helt stille, det er et tegn for en abbreviation, forkortelse. Som ble brukt, du ser kolonene her, så det er på plass. 1467. Du har andre diakritiske tegn, sånn som den over 1. Ja, så tegnsetting er i full sving her. Og så går det an, og beklager at jeg har med mine egne arbeider, men jeg tenkte jeg syntes det var på plass faktisk her, for dette her er med i boka mi, men det ble laget altså i 2020, forfjor. For et designbyrå så lagde jeg disse Proper Food Steps test og Max Bo ordbildene. Designbyrået heter Behalf. Jeg har laget en profil for dem, hvor de ville ha håndtegn og skrift, og da brukte jeg altså en protogotisk, en smal karolingisk minuskel og manuel. Jeg plukket opp en idé som jeg hadde lenge før, i 1991, hvor jeg laget et landskap som er en titel for en utstillingskatalog en maler, Kristoffer Rollund. Og dette også fra 94, hvor jeg hadde møte med Liv Ullmann og alt mulig, som likte dette veldig godt, Kristin Lovlandsdatter. Men så kom det et satans reklamebyrå, og solgte inn noe svineri som de brukte på filmen i stedet. Jeg er veldig fornøyd med dette her, og ble selvfølgelig sur fordi at de ikke brukte det, men sånn er livet. Dette er også en protogotisk, en modernisert variant, en blanding av at bokstavene er skrevne, altså kalligraferte, og at de, unnskyld, den er veldig treg når jeg zoomer inn og ut. Jeg må være litt forsiktig med hva jeg gjør. Sånn.
Så det et lite hopp inn i vår tid, egentlig, med protogotisk. Og så det da til dette, som jeg synes, dette en av mine darlings av manuskripter, og dette en inkunabel. Det betyr vugge på latin, etter hva jeg har blitt fortalt. Det fra boktrykkekunstens spede begynnelse, og det 1470, cirka, og den trykt av Nicolas Jensson. Og her ser du noe som så interessant for kalligrafer, nemlig at noe kalligrafert med brekantet penn over, og så ser du trykkskriften under, som henter sin form fra disse. Nå må jeg zoome litt, jeg håper den ikke henger. Litt grann, der. Disse bokstavene, som jeg ble så glad for å finne, dette fra Kungliga biblioteket i Stockholm, så befinner denne seg. Og dette interessant på mange måter, fordi, folkens, dette trykte bokstaver av Nicolas Jensson, lenge før Aldus Manutius, 1470, i Venezia. Han har trykket den på velin, dyreskinn, som preparert dyreskinn. Veldig fint dyreskinn. Og så har de laget en håndforgylt initial og kalligrafert en jeg vet ikke om det intro eller hva det som står der. Nå forsvinner den liten, skal vi se. Nå henger den litt igjen. Bare vær litt tålmodig. Sånn. Ja, veldig interessant at kalligrafien og typografien på dette tidspunktet holder hverandre i hendene og ikke har noe finskap. Og så dette et annet, i mine øyne, avslørende manuskript, fordi de store bokstavene her oppe, de skal vi komme tilbake til, men dette her en kalligraf, en kollega, kan man si. Fra Padua, slutten av 1400-tallet. Han heter Bartolomeo San Vito. Han var venn med Mantegna, den kjente italienske maleren. Bartolomeo San Vito fra Padua. Det var populært på den tiden å dra på utflukter for å kikke på greske inskripsjoner og ha med vin og ha en liten piknik. Og Bartolomeo San Vito var en av de som klarte å knekke koden, kan man si, når det gjelder de romerske majusklene. Han gjenoppdaget dem med brevpenn. Han fant ut at han kunne kalligrafere dem med brekantet penn i manuskriptene, og dette hans typiske stil, å bruke bladgull og farger og lage en veldig blomstrende og fargerik bokside. Jeg vet ikke om de satyrer eller hva de unnskyld, nå hoppet det. Satyrer eller hva de som har demontert en ku der, rampestreker, kanskje de gjorde dette på under renessansen også, dem vet. Så dette en Virgil, og noe som jeg synes veldig interessant igjen å se kalligrafien her sånn. Fordi nå har det skjedd noe med de karolingiske minusklene, og det rett og slett at de har tatt serifer fra de romerske bokstavene, kalligraferte med brevpenn, og så satt dem på de karolingiske minusklene. Og om man kan kalle dette renessanse eller postmodernisme, vet jeg ikke, men det i hvert fall en bevisst eller ubevisst stilblanding som foregår her, fordi de tar romerske majuskler fra, si, 100-tallet, og så tar de karolingiske minuskler fra 900-tallet, og så setter de hundretallsseriffer på de karolingiske minusklene, så oppstår det en skrift som blir født under renessansen, og som man kaller for Littera Antica. Og da kommer jeg fram til noe som helt vesentlig i denne forelesningen, og det forholdet mellom den første trykte skriften, antikvaskriften. Det var ikke den første trykte skriften, men forholdet mellom den første trykte antikvaskriften og kalligrafien. Skal jeg komme mer tilbake til. Og dette også et manuskript av Bartolomeo San Vito,
Manual of Padua Cathedral, og jeg vet ikke egentlig hvor, hva de mente med manual i denne boka jeg har tatt det fra, men om det en manual i katedralbruk, kanskje det det? Slik brukes en katedral. Eller om det hvordan man demonterer den, det skal jeg ikke spekulere i. Men her det samme som skjer, og så har jeg blåst opp for dere her. Det en romersk majuskel, kalligrafert med bredkantet pen, og så det en litter antika med de samme seriffene som satt på. Og der har man antikvaskriften. Slutten av 1400-tallet. Det gjelder også denne her. Jeg har ikke tidfesting av disse mer presist enn det, jeg beklager. Det kunne vært veldig interessant å ha. Ja, og så her har jeg gjort noe som jeg synes var veldig gøy, og det at jeg har puttet inn Bartolomeo San Vitos skrift, litterantika, fra slutten av 1400-tallet øverst. Og så har jeg satt den i Robert Slimbachs Brioso-typesnitt fra 2004, som finnes, du kan kjøpe den for PC og Mac, veldig flott typesnitt. Og så har jeg digitalisert, altså jeg har helt det forover i InDesign, elektronisk, så skriften Robert Slimbach designet holder seg egentlig ganske rett. Så jeg har kursivert den elektronisk, noe jeg aldri anbefaler noen å gjøre når de skal sette typografi, men jeg har gjort det for å få den til å, for å få dere til å se sammenhengen mellom skrevet skrift og trykkskrift under. Ja, og så kom jeg over en liten ting, og det at så det var jo et foredrag her som jeg kom på Italiensk Kulturinstitutt, som av en Bård Borkmyk-Karlsen som tegnsettingens italienske historie. Og jeg synes sånt interessant, men apropos uttalsen om at Aldus oppfant semikolonene, dette da et semikolon? Og slår man det opp, så finner man dette. Det latinske Q, UE, som forkortet til en Q med enten en horisontal linje over, eller en semikolon, eller et Z-tegn etter. Dette var en helt vanlig praksis i manuskripttradisjonen, lenge før Aldus Manutius. Men det klart at Aldus hadde mye å si på denne tiden, og sette disse tegnene i system, selvfølgelig. Så det dette, som det er litt rart, fordi de fleste av dere vil antagelig få hakeslepp av å se på en initial som med masse farger og bladgull som glitrer og med masse glitter og glor, mens det jeg får hakeslepp av dette. Skriften som kalligrafert eller trykt i svart på papir, gjerne et godt bøttepapir. Det sånn som jeg interesserte detaljene i dette her. Og disse bokstavene altså basert på kalligrafi. De basert på en grunnform fra den karolingiske minuskel, som får en serif, altså en avslutning av strøkene, som hentet fra de romerske majusklene, som de fant på inskripsjoner rundt om i hele Italia. På Via Appia utenfor Roma også, så det en hel masse av dem jeg har lyst til å dra en gang. Ja, så dette her kalligrafi støpt i bly. Og så dette Aldus Manutius' bok, trykte bok, Pietro Bembos Dietna. Og Pietro Bembo var sønn av Bartolomeo San Vitos bestevenn fra Padua. At det en slags kobling her, kanskje litt farfetched, mellom San Vito og Aldus Manutius boka her, via Pietro Bembo. Men Aldus Manutius var ikke typedesigner, han var forlegger. Han har ikke laget denne skriften, den laget av hans skriftskjærer
Francesco Griffo fra Bologna. Også kalt Francesco Bologna, da Bologna, eller noe sånt, og, men også kjent da i typografiske kretser som Francesco Griffo. Mannen som ikke stakk av med æren og hadde en krangel med Aldus Manutius, a falling out, som de eufemistisk sier på engelsk. De ble uvenner over copyright issues, altså over åndsverk og bruken av åndsverk. Og Aldus ville ha æren for denne skriften og ha bruksretten til den, og Griffo forlot ham og tok senere jobb for noen andre. Og den visse andre, jeg har et notat her, så bare tilgi meg, så skal jeg prøve å finne det. Ja, her. Jeg skal lese det, se hvordan ligger vi an med tid da. Ja. Dette er på engelsk, så beklager, nå må jeg switche. Aldus' competitor, Gerolamo Soncino of Fano. Han brukte Griffo til å til hjelp med sine ene egne produksjoner. Bare rense stemmen litt. Og så sier han om Griffo, som da har forlatt Aldus i uvennskap. He not only knows how to cut the form of the letters called cursive or chancery, altså kanselliskrift, det kursivskrift, which neither does Aldo Romano nor others who have cunningly tried to adorn themselves with the plumes of others, but this very Messer Francesco first invented and designed, and it was he who cut all the fonts of letters from which the said Aldo ever printed, as well as the present font with a grace and beauty that speak for themselves. Mitt sitat hentet fra June Claytons glimrende bok The Golden Thread. Og det hentet fra selve teksten, opprinnelig hentet fra en dedikasjon til Cesare Borgia. Dere har hørt om Borgias tv-serien. Til en utgave av Plutark 1503. Altså, Aldus laget ikke skriften, heller ikke ved hjelp av sin venn, sitat, sin venn Luca Paciolo, for å gi skriften et gode proporsjoner. Det stemmer ikke, rett og slett. Ja, og dette her er hentet fra en forelesning som ligger ute på internett, skriv det ned. Ricardo Olocco har forsket på disse bokstavene. Han har sammenlignet bokstavene til Griffo, som Aldus trykket, Bembo Stietna over der, med Niklas Jenssons skrift. For de fleste så vil dette virke helt sinnssykt å sitte og sammenligne, men for oss nerder og skriftinteresserte så er dette veldig interessant. Og selvfølgelig det mest interessante for en kalligraf er jo denne kalligrafiske vektingen på en bokstav som O, som har fått en bikking, en helning på grunn av brevpennen. Brevkantet penn holdt skrått, holdt i en skrå vinkel. Sånn som Edward Johnston demonstrerte. Og så har du denne her som kom en stund senere. Dette her er Ludovico degli Arrighi. Håper jeg uttaler det riktig. Han var italiensk skriver og kalligraf. Han skal komme tilbake til også, men dette her er en litter antika som er skrevet etter at boktrykkekunsten støpte de kalligrafiske bokstavene i bly. Sånn at pendelen mellom kalligrafien og typografien er i seg selv interessant her, for her er det nesten som om kalligrafen prøver å være like rigid som det typografien er når den trykker med blysats allerede ferdig støpte bokstaver. Dette er min egen kalligrafi til et kurs jeg skal holde, som heter Pen to Print to Pen. Og vi skal prøve å helle disse bokstavene her over i brevpennen igjen, og så se hva som skjer.
vi begynner med en karolingisk minuskel eller foundation hand, og så setter på seg riffer, og så ser hva som skjer. Jeg synes det, jeg tror det blir veldig interessant å se. Så dette er brepen på håndlaget papir. Ja, og så litt sånn korrigering. Det nevnte forelesningen til ja, som tegnsettingens italienske historie. Der kom det en sitat, uttalelse, sitat, Aldus oppfant skrifttypen Roman. Og det stemmer ikke. Han viste et bilde av Times New Roman. Så bare for å presisere dette her. Times New Roman ble utviklet av Stanley Morrison. I samarbeid med The Times, avisen The Times, reklamemann Victor Lagde, i 1931. Og forelegget for den er Plantin, en hollandsk skrift som har røtter i barokken, ikke renessansen. Det er en antikvaskrift som kalles en overgangsform, altså en overgangsform mellom renessansen og nyklassisismen, egentlig, for de som er opptatt av stilhistorie. Og termen Roman er egentlig meningsløs, fordi romerne hadde ikke muskler under romertiden, og antikvaskriften fikk form i Nord-Italia, ikke i Roma, og termen Old Style, som også brukes på engelsk, er heller ikke stort bedre. På norsk kaltes disse en stund medieval antikva, og det dukker opp i en del eldre norske bøker om typografi fremdeles. Det er heller ikke helt presist, for det vil si at denne renessanseantikvaen har sin, sin røtter, eller sin, sin form fra middelalderen. Det er ikke presist, rett og slett, altså. Antikvaskriften ble ikke funnet opp av Aldus Manutius, og Francesco Grifo da Bologna laget bokstaver for Aldus, men fant heller ikke opp antikvaen. Selv ikke Niklas Jensen, som trykket bøker i litterantika 20 år før Aldus, kan sies å ha funnet den opp. Renessanseantikvaen har sine røtter i kalligrafien. Og her er noe som er litt sånn... den entusiastiske sløydlærer var en venn av meg som kalte meg en gang når jeg skulle begynne å snakke om skrift. Jeg er litt redd for å havne i den kategorien, men sånn er det bare. Her er en plansje som viser sammenhengen, om man vil, mellom, de, mellom noen forskjellige interessante skrifter. Interessante i mine øyne. Jeg håper dere deler den oppfatningen. Her er det en modernisert, digitalisert versjon av en karolingisk minuskel. Den kan dere kjøpe til PC og Mac som en font og sette moderne tekst i en karolingisk minuskel. Og den er laget av den jugoslaviske serbiske, unnskyld, typedesigneren Jovika Veljovic, heter Silentium. Og så har du Briosa av Robert Slimbach, som jeg har vist dere allerede, og en bold variant av den som tydeligvis brepen preg, og så har du to skrifter fra 20-30-40-tallet, 1920-30-tallet. Jeg har rett og slett ikke årstallene foran meg. Det er Bimbo og Kentaur, og de er basert på de skriftene vi nettopp har sett på, som er fra den sansen. Og det er stort sett Jensson og Grifo man snakker om. Selv om Manutius nevnes ofte som opphavsmann, så er det faktisk Grifo. Og så er det disse. Adobe Garamond kjenner de aller fleste, fordi det er så mye brukt som en god bokskrift. Og jeg bruker den ofte selv, jeg har satt bøker i den i over 30 år. Og Adobe Garamond er en god variant som også er digitalisert av den nevnte Slimbach. Adobe Minion, som er en nytegning av en renessanseantikva her, sånn, også veldig god til bokskrifter. Og så har du to overgangsformer. Adobe Caslon, en erkebritte av blant skriftsnitt. Det samme med Times, som jeg ikke liker i det hele tatt. Jeg beklager, jeg misliker den. Jeg synes den er trang i snippen, ugenerøs i proporsjonene, og livløs i formuttrykket. Nå har jeg bodd 2 år i England, og det er kanskje preget litt av mitt syn på engelskmenn generelt, hvis det er mulig å sammenligne en skrifttype med en person fra et land. Og så har du denne Didot, som er fra den franske Didot-familien, og det er en digitalisert variant av den. Sånn.
Da tar den entusiastiske sløydlæreren og klikker seg videre. Skal vi se. Der en gresk... Så det vi skal snakke om nå, det og nå har vi kommet et stykke inn i forelesningen, og jeg må gasse på litt. Dette en gresk inskripsjon. Grekerne var jo som kjent veldig opptatt av geometri, Euklid, etc. Og disse bokstavene som dere ser, veldig geometriske. De har ikke forskjell på tykt og tynt. De har altså ikke modulerte strøk, som man også kan si. Veldig geometriske former. Og så kommer denne bokstaven til romerne, som overtar egentlig det greske alfabetet, men legger til noen bokstaver. Og dette noen tidlige latinske bokstaver som digitalisert av min kollega Sømle Stone, som jeg har hatt en glede av å samarbeide med. Han var viktig i Adobe rundt 1990 som typedesigner. Og vi laget Kappeldam-skriften sammen, en skrift som jeg tegnet og som Sumner digitaliserte. Her har han laget et tidlig latinsk skriftuttrykk som rett og slett basert på gamle, eldgamle latinske kilder, men liksom A-en har enda ikke fått sin form, og det samme med I-en og J-en, og det liksom morsomme, rare former som man kan skaffe seg og skrive tekst med. Og så har du dette som en epitaf til Lucius Cornelius Scipio fra 260 før Kristus. Dette en sanserif, eller hva man på typografisk kaller for en grotesk skrift. Ja, romerske bokstaver. Dette fra boka mi, Calligraphy and Lettering. Rustika bokstaver, smale romerske bokstaver. Dette bokstaver som ble kalligrafert rett på veggen av en ukjent romersk slave. Og disse penselskrevne bokstavene ble foreviget på prestisjeinskripsjoner som for eksempel Trajan-inskripsjonen, eller den jeg viser til høyre, som fra Via Appia, utenfor Roma. Eller i Roma, jeg vet ikke, jeg har ikke vært der. Det sikkert noen i kommentarfeltet som kan korrigere den der. Detail from the memorial to the children of the freedman Sextus Pompeius, første eller andre århundre etter Kristus, omtrent samtidig med Trajan-inskripsjonen. Og her det en Virgil på pergament fra 4. århundre, og de ser at de prøver å kopiere inskripsjonene, akkurat som de prøver å gjøre i renessansen. Her har du Trajan, som ble en veldig populær skrift digitalisert i 1989, som stammer fra 113 etter Kristus, fra Trajan-inskripsjonen i Roma. Så har du Trajanus av Warren Chapel, Rusticana av Adrian Frutiger, en fransk typedesigner, som har laget rett og slett en rustika-bokstav basert på skrevne kilder, og i tillegg så har han laget disse andre romerske Pompeiana og Herculaneum, som også digitalisert. For de av dere som interessert i typografi. Jeg må ut litt med den. Sånn, litt inn. Og noen typedesignere. Trajan inskripsjon 113 etter Kristus. De visste rett og slett ikke i renessansen hvordan disse bokstavene hadde kommet til, og de prøvde seg med geometri. Det gjorde Luca Pacioli, det gjorde Romain Duroy i 1694 senere, Geoffroy Torri, unnskyld min uttale. Sigismund Bufanti og Albrecht Dürer har også forsøkt å konstruere disse romerske musklene uten særlig hell. Jeg synes de ser steindøde ut. Så det kan se ut som de prøver å få bokstavene til å få form fra menneskekroppen, men det vel mer sånn at de prøver å få bokstavene til å få form fra dette grid-systemet de prøver seg på igjen og igjen. Gode bokstaver ikke født av geometri, de født av geometri i møte med menneskehånden og
en bredpenn eller en bredpensel, sånn som det er vist øverst til høyre, hvor det er bredpennstrøk eller bredpenselstrøk, demonstrert av Edward Cuttish, som på 1950-tallet fant ut at disse bokstavene måtte ha vært laget med pensel. Men de prøvde i renessansen uten særlig hell. Dette er bare et kjapt skjema som jeg kastet sammen om majuskler og minuskler og forholdet mellom disse bokstavene, og her kan man si at de geometriske grunnformene er de samme, altså basert på det samme grunnrisse, som er et rektangel som har omtrent samme areal som en sirkel. Sånn at her finner du en O og en N i minusklene, også en A, og så kan man putte inn de andre bokstavene, en D og B og så videre. Og her er det noen bokstaver fra majusklene som viser også breddeforskjellen på romerske proporsjoner. Og disse proporsjonene ble ikke oppfunnet av Aldus Manutius under renessansen eller noen ting. De kom fra grekerne. Etter en lang reise så har de havnet i renessansen. Og her havner de hos Giovanni Francesco Cresci, som ga ut en bok i 1569, Il Perfetto Scrittore, som er en skrivemanual. Og den skrivemanualen, der har han disse. Og disse, dette er den andre mannen i renessansen som klarer på en eller annen måte å knekke koden til de romerske majusklene. Han drar til der hvor inskripsjonene er, og så tegner han dem frihånd, in situ, som det heter. Jeg synes disse er veldig flotte. Kanskje H-en er litt smal, det er sånne små innsigelser som man kan ha som kalligraf, sånn er det. Nydelig R. Flott balanse mellom et rett strøk, et buet strøk og et, en diagonal. Igjen majusklene til Bartolomeo Sanvito med denne karakteristiske måten å putte fargete bokstaver i annen hver sånn i rekkefølge. Legg merke til en gresk Y, det var også vanlig blant romerne. Og så er dette fra boka mi, og denne viser rett og slett hvordan man kan sette. Jeg har studert disse Niklas Jensson og alle som han utsys, og så prøvde jeg å tegne dem frihånd som en sånn skisseform, veldig løst, med å legge oppå, og så prøve med en bredpenn, og så sette på seriffene. Og dette er omtrent sånn seriffene ble formet av Bartolomeo Sanvito. Og dette var forelegget for denne skriften, som er Niklas Jensson. Og så er det kursivskriften, så nå må vi rase videre. Kursivskriften, dette viser utviklingen av grunnformen fra en karolingisk minuskel til en, hva vi i dag kaller for italic på engelsk, noen ganger også på norsk nå, fordi vi har dem på PC-er hvor det står italic, altså kursiv. Jeg tenker at den korrekte termen er renessansekursiv for den type skrift. Så har du noen varianter av grunnformen der, og litt forskjellige typer A-er. Ja, veldig kjapp gjennomgang egentlig av dette fra en workshop, og også hentet fra boka mi. Og denne er, jeg har rett og slett ikke fått veldig mye mer informasjon om dette manuskriptet, men dette er en typisk håndskrevet manuskript fra før boktrykkekunsten i Venezia, så 1467. Dette var de manuskriptene som var i omløp. Og her har du en kursivskrift, og her har du en kanskje kursiv, kanskje en foroverhellende karolingisk minuskel som har blitt veldig smal, men i spennet mellom disse to skriftene her så dukker kursivskriften eller kanskje reskan opp. Og han som er mest kjent for den heter Ludovico degli Arrighi, som vi så et eksempel på nettopp, og han laget dette før 1523. Dette er original kalligrafi av Arrighi, som vi ikke har så mye av, fordi han er mest kjent for sin skrivemanual, La Operina. Og jeg hadde, som mange andre, ikke noe særlig å ta med til under koronaen i fjor, februar-mars. Så jeg bestemte meg for å kalligrafere hele Ludovico degli Arrighis La Operina. Veldig kjapt, den regnes som den første skrivemanualen, og det finnes en før han, men den kan man strengt tatt ikke regnes som en skrivemanual, fordi den er
Den ikke illustrert. Jeg tror det Sigurd Mundefantis bok. Den har ingen illustrasjoner. Mens La Operina den første skrivemanualen med illustrasjoner. Jeg bestemte meg for å kalligrafere hele greia. Og det skyldtes rett og slett at vi har ikke originalene. Vi har bare et tresnitt. Og nå må jeg zoome litt inn dere, så da håper jeg vi ikke blir forsinket alt for mye. Her ser dere, tresnitt gir ikke egentlig en helt sann gjengivelse av bokstaven sånn som den var, fordi den jo reprodusert. Det morsomt å se her at han bruker en gammeldags S, cosiva il stato, han bruker U-er for V-er, han bruker en G-form for en Q, questa. Så questa sera finisce, vel? Finisce. Jeg kan ikke italiensk, beklager igjen, men det var morsomt å holde på med. For jeg tenkte at jeg skulle helle disse bokstavene tilbake inn i pennen. Det var det jeg tenkte. Her. Så dette mitt spede forsøk på å kalligrafere disse bokstavene, og det gjorde jeg, og de veldig små. Så det var litt av en prøvelse. Det 30... Ups, det ble veldig smått. Jeg tror det 33 sider av størrelsen på manuskriptet. Sånn, kommer vi videre nå. Ja. Her Giovanni Francesco Crescis håndskrift, og etter hvert så utvikler altså bokstavene disse karakteristiske løkkene som blir til vår løkkeskrift, og da begynner egentlig et nytt kapittel på en ny forelesning, men jeg har bare lyst til å vise dere litt av spennende blant skrivemesterne på den tiden. Dette Gerard Mercator fra 1540, og så en av mine favoritter, Bernardino Cataneo fra 1545, som laget helt nydelige ting. Mye bedre enn Arrighi, egentlig. Også et utvalg av ampersander, altså ligatur ET på latin, som betyr og. Se hvordan de hadde seg, også i renessansen. Og dette en sånn detalj fra boka mi som viser hvordan man jobber litt som kalligraf, kanskje, og kikker nøye på grunnformer og varianter av dem. Og så har jeg tatt med en Nobels fredspris 2019, som jeg har fått den æren av å utforme diplomet til. Den utstyres med et kunstverk hvert år, og de siste to årene så har det vært Vanessa Baird som har utformet kunstverket. Jeg tror hun har brukt akvarellteknikk hver gang de siste to årene. Ja, tror det. Og dette her for 2019, ja. Og den skriften jeg bruker her, det en kanslereska basert på italiensk renessansemodell og en romersk majuskel i egen tapning der oppe, som jo også stammer fra romerne og romeriket. Nå det bittelitt å si om håndskrift og hverdagsskrift og disse skjønnskriverne fra Italia. En ressursside for dette på nett som jeg vil anbefale dere å gå til Briems side. Gunnlauger S. Briem, islandsk kalligraf og typedesigner, har gjort veldig mye for håndskriftopplæring på Island og ellers. Veldig, veldig bra ting på den siden. Der kan dere laste ned øvelsesark, finne hele La Operina som dere kan se på som pdf-fil, hvis dere har lyst. www.briem.net, sånn. Og så har jeg et kapittel i boka mi som dere kan bestille på hjemmesiden min hvis dere har lyst. Jeg selger ikke den på Amazon, og den finnes ikke i bokhandler. Jeg har gitt den ut selv under navnet Matura Press, og selger den via min nettside, og der det eneste stedet du får tak i den, egentlig. Og det det. Ja, skrift kommer av å skrive, og det håper jeg vi husker, sånn at håndskriften overlever. Og dette en god modell fra 1400-tallet som man kan kopiere og lære seg litt håndskrift fra hvis man har lyst. Den finnes også i boka mi, og her hjemmesiden mi, så hvis dere har lyst til å abonnere på et nyhetsbrev, kjøpe boka mi eller kikke litt på andre ting, så kan dere gå dit. Og det vel omtrent 30 sekunder, så har vi en time. Skal jeg bare skru av alarmen på den? Og så skal jeg prøve å komme meg ut av skjermdeling. Skal vi se. Stop screen.
Erle, du der? Nå skal vi se. Mute. Jeg her. Skal jeg ta vekk? Ja, hvis du kan gjøre det. Nå det veldig sånn Miss Anna Bym her. Jeg ser skjerm i skjerm sånn. Da det oss to. Da det oss to. Og så det noen som ser på. Og så det ganske mange som ser på. Hvor mange det vi her? Ja, nå vi oppe i 100, eller nede i 153. Vi har vært 100 mer. Jøye meg. Nei, så dette det hyggelig. Jeg tenkte at vi skulle ha tid til litt demonstrasjon, men det altså, nå har det gått en time. Jeg vet ikke helt hva du syns, Erle. Ta gjerne en liten, det tar jo ikke en time til det, så... Hvis dere skriver italiensk et litt alfabet et eller annet på en lapp, så kan vi prøve det, altså. Ja, gjør det. Det morsomt. Da gjør jeg det, for det kan være litt gøy for folk å se det live, ikke bare trynet mitt og noen sånne døde PDF-gjengivelser. Og da må jeg prøve å gå over til dokumentkameraet mitt, som denne her dinosauren her, som vi skal prøve å få til å funke, da. Skal vi se? Og da var det... kam, mikk, kamera. Da gjør jeg det litt. Og så går jeg til IPVO. Og så ser du den nå? Ja, jeg ser. Eller vi ser. Ja, men det fint. Og der den pen. Da skal jeg finne riktig pen. Så jeg har lyst til å... Vi ser. Finne riktig pen, ja. Hva det? Ja. Jeg skal gå litt nærmere. Vet du slett. Sånn. Skal ha litt lys. Kan gå enda nærmere, faktisk. Tror jeg. Bare prøve å holde meg i ruta her. Et ark som blør litt innimellom her. Så det rett og slett den italienske renessanseskiven som blir, jeg glemte å nevne, blir modell for alle våre senere håndskriftmodeller. Skal vi se.
Så for de av dere som har lyst til å prøve en brevpen, så er disse ganske greie. Jeg er ikke sponset eller noe sånt, altså, men dette her er veldig greie fyllepenner som man kan få bestilt på nett eller hvor som helst. Pilot parallellpenner heter det. Pilot Parallel Pens. Ok, da skal jeg gå til vanlig FaceTime. Sånn. Da tror jeg vi er i vanlig modus igjen. Ja. Fantastisk, Kristoffer. Det var nesten meditativt å se deg utføre denne kunsten. Eventyrskrift er det noen som skriver, og så er det, det ser nesten magisk ut, og det er akkurat det jeg føler også. Det var helt fantastisk avslutning på dette dyptgripende og veldig morsomme og godt fortalt og gjennomført foredrag. Vi var jo inne med tyskerne, og ja, Delia Rigi, du uttalte det helt fint. Så, og... Ja, for jeg har fått mye på pokeren på den uttalen. Jeg sa Rigi veldig, veldig lenge før jeg skjønte det. Ja, ikke sant? Nå har du lært det. Ja, da. Nå har jeg lært det. Så det var tusen takk igjen. Publikum har fulgt med kjempeinteresse, ser jeg, altså ut fra kommentarene og numrene. Tusen takk til dere hjemme i stuene. Veldig morsomt at dere syns det er morsomt som vi syns er morsomt. For vi som sagt syns det var veldig fint å få dette innslaget blant alle de andre type foredragene vi har. Så tusen takk, Kristoffer, at du tilbyr deg å gjøre dette. Og gjøre oss andre litt mer på en liten innsikt, i hvert fall, i denne kunstarten. Det er jo nesten det det er. Ja, det er utgangspunktet for all skrift vi har i dag, men det, den gangen så var det jo virkelig kunst, og det du utfører er jo kunst. Så tusen takk igjen. Da tror jeg rett og slett vi bare sier tusen takk for i dag. Hør gjerne og se oss gjerne videre fremover. Vi har noen flere foredrag utover mai og kanskje også noe i juni på lur. Så neste uke skal vi snakke om Roma, antikkens Roma. Så det er et helt annet type foredrag, men det kan tenkes det er interessant for noen av dere. Og tusen takk for at jeg fikk lov til å holde foredraget. Det er jeg veldig takknemlig for. Det er et privilegium å kunne sitte i sin egen stue og samtale med noen ute i verden som kanskje er interessert. Og det er jeg veldig glad for. Takk for det. Takk skal du ha igjen. Og takk til igjen alle dere der hjemme. Og ha en fortsatt god aften. Ha det.